Missing someone, but with all your outfit. Altså, det er best med å jobbe hjemme, vet du. Kan gå i akkurat hva du vil. Yes. Nå er klokka rundt 1:30, og jeg har redigert, eller jeg holdt på å gjøre ferdig forrige ukes vlogg. Det tar så lang tid. Så denne gangen så har jeg lært at jeg skal ikke filme så mye som jeg gjorde denne uka som var nå, altså fyttegrisen. Og i kveld, eller i dag, så kommer en kompis av meg, eller bestevennen min, Johan, kommer til meg i dag. Og han skal være med meg på trening, eller jeg skal ta med han på CrossFit. Så det blir jo spennende. Tenker jeg vi skal lage noe mat eller noe sånt etterpå, eller noe middag før vi drar på trening og sånt. Men nå så må jeg egentlig bare gjøre ferdig den vloggen. Altså det eneste jeg gjør nå i det siste, eller noe sånt. Sommeren over er å redigere og filme også. Jeg elsker det. Jeg gjør det. Jeg vet ikke om dere ser det, at jeg gjør det så mye, men vanskelig når alt samles i en vlogg, hvertfall. Jeg skal jo hvertfall til Oslo på onsdag og møte Isabelle Eriksen. Vi skal filme litt. Det er egentlig den eneste planen jeg har for denne uka her, bortsett fra at jeg har veldig lyst til å dra ut i Oslo til helgen. Eller altså være i Oslo fra fredag til søndag eller noe. Noe sånt. Det hadde vært veldig koselig. En dildo? Ja. Hei, sveis. Nå skal jeg hente hans Ivar på oppkjøring, og han har fått lappen på lettsykkel. Yeah. Bare hente han, så får vi se hva dagen bringer. Har ingen peiling. I dag blir en skikkelig dårlig dag, tror jeg. Bare føler det alt i dag. Og så gjelder det å komme seg ut på veien da. For faen da, kan folk slutte litt? Altså fy faen, det krysset her er det verste krysset i verdens livshistorie. Og så kanskje du kan kjøre litt tilbake så jeg kommer forbi? Ja, så kjør da! Herregud! Kjør da! Bli så forbanna av folk som ikke greier å kjøre bil. Det høres jeg ut som verdens beste til å kjøre bil, og det er jeg. Bare for noe rutt på 62 kommer det her, bare sånn. Skal jeg kjøre riktig nå? Det er sånn. Der er meg! Der skriver jeg, ser sånn der post-it, eller sånn plakatbilder av meg og Magnus og meg. Fra 71, nå overalt. Det er så gøy. Eit ja, hallo! Hvor gulig har den i? Stjert av meg? Ikke. Nei. Ikke? Nei, er du fornøyd da? Ja. Så da kjørte jeg hjem alene en gang. Jeg skal kjøre hjem noen folk. Si hei til bloggen da. Hæ? Visste du ikke? Nå har jeg kjørt oss hjem til mamma og pappa, og nå tenker jeg hilse på Andrikken. Hei, Andrik! Du, ikke løp da! Andrik! Andrik! Så han springer fra meg, vet du. Altså, jeg slutter av! Stopp da! Jeg vil hilse! Kom da! Kom da! Andrik! Andrik! Stopp! Snusken! Hei, pussy min! Kom da! Hei, vennen min! Hei, vennen min! Hvor fin du er! Lille baby min! Dette her er babyen min. Han har vært babyen min siden 2014-13. Ja, så fint! Herregud, det er 25 grader ute i dag. Det er august, og det er en hetebølge på vei igjen. Og som dere vet, så er jo ingen av vennene mine hjemme i Tønsberg. Because they have a life. Jeg har jo ikke mulighet til å dra på stranda med noen. Jeg har egentlig bare lyst til å ta opp en ting som jeg synes egentlig er... Jeg personlig synes det er dritirriterende nå. Og det er noe jeg har bare... Hvis du gjør en ting, og du snakker om det som er miljøvennlig, så betyr det tydeligvis at du har signet opp for å stoppe med alt som er miljøskadelig. Jeg synes personlig det er dritslitsomt å holde på sånn, fordi sånn som i forrige ukes vlogg, så hadde jeg kjøpt det For Ocean-armbåndet. Og da, selvfølgelig, så begynner folk å skal kommentere på at ja, men du tar imot klær fra Junkyard. Nei, sær! Klesindustrien er miljøskadelig, bla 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 bla. Og jeg vet...
Men det er så utrolig mye som miljøskadelig. Og jeg har ikke skrevet under noen kontrakt på at jeg skal støtte alt av gode saker her i verden. Fordi jeg kjøper et armbånd for å støtte plast i havet. Og jeg synes det er slitsomt, fordi jeg gjør en god ting, men da må jeg tydeligvis gjøre alt som også er bra. Kan ikke folk bare sette pris på eller tenke på seg selv? Kan ikke folk bare konsentrere seg om hva en sjel gjør på forskjellige steder i verden, holdt jeg på å si, forskjellige ting? Kan man ikke fokusere på hva en selv gjør mot miljøet? Hva en selv gjør mot dyras velferd? Hva en? Det er sånn at hvis jeg bestiller meg et handlenett fordi jeg vil slutte med plastposer. Nei, da var det også gærent fordi jeg bestiller klær på nett. Alle finner alt som jeg gjør feil. Klesindustrien, eller det at jeg får klær, er en stor del av min jobb. Å vise klær, mote, alt, det er en stor del av hva jeg driver med. Da, det er dessverre noe jeg ikke har valgt å kutte ut. Jeg har valgt å kutte ut mye annet. Jeg kutter ned på kjøtt, jeg kutter ned på meieriprodukter. Jeg har begynt å handle med handlenett. Jeg har kjøpt dette armbåndet. Jeg sorterer søpla mi. Jeg gjør mine tiltak. Og det betyr ikke at jeg skal gjøre alt her i verden som gjør det bedre. Og jeg er en person av mange millioner folk og trillioner og billiarder folk i verden. Andre gjør kanskje, eller andre tar et tiltak som å slutte med å bestille klær på nett. Andre spiser ikke kjøtt. Andre gjør ditt, andre gjør datt. Alle kan ikke gjøre alt, og jeg kan ikke være i stand til å kutte ut alt av mitt vanlige liv for den tingen. Og jeg vet det høres sinnssykt overfladisk ut at å nei, stakkars deg, kan du ikke bestille klær på nett lenger? Men det er ikke sånn det er. Det er ikke det det er snakk om. Det er snakk om at dette er en del av min jobb, og jeg kan ikke drive og gjøre alt her i verden for at verden skal bli et bedre sted. Når det finnes så jævlig mange mennesker på den jorda her som gjør sine tiltak, vi kan dele det opp. Jeg har sluttet med det, da kan den personen slutte med det og gjøre det. Og det gjør vi. Vi utfyller hverandre, og alle kan ikke stoppe med alt. Ikke akkurat nå. Det gjør ikke meg til dårlig menneske selv om jeg velger å spise kjøtt. Fordi det er alltid sånn jeg har gjort, det er sånn jeg har oppdratt å leve. Og jeg er heller ikke dårlig menneske selv om jeg får sponset produkter fra nettsider. Så jeg synes det er så bra og så fint at så mange bryr seg om miljøet, fordi jorda brenner, og det er ikke noe hemmelighet. Men å drive og angripe folk på hva de gjør og ikke, det synes jeg blir helt feil. Jeg har i hvert fall stoppet med ting som jeg kan lett kutte ut, og ting som ikke betyr så mye i min hverdag. Det er ikke meningen å være sur, eller få frem noe dårlig energi, eller vibes her nå, men jeg er så trøtt på det. Helt enkelt. Nå skal jeg inn og spise småsuppe. Det jeg skulle si da var egentlig at det høres ut som at jeg er dritforbanna, bla bla, og litt lowkey så er jeg litt forbanna. Men jeg vil egentlig bare si at jeg synes det er super, super bra at vi bryr oss om miljøet fordi jorda har feber. Den har det. Og det er veldig krise nå, miljøkrise og sånt. Men det viktigste jeg synes er det at partiene og Stortinget tar ansvar og setter i gang. Altså, hva faen? Vi får gjort masse, men om Stortinget. Yes, de som sitter i regjeringen tar ansvar og slutter med de jævla bompengene og bruker ressurser på mye annet som betyr mye mer. Det var en ting. Og så nummer to er det at det høres ut som at jeg hater miljøvennlige ting. Men det er ikke det jeg mener bare det at jeg synes heller vi skal være mye flinkere til å løfte hverandre opp da når man gjør noe miljøvennlig. Og når man tar disse tiltakene da, og heller bare pushe folk frem og motivere dem til å fortsette. Fordi det er veldig demotiverende når man gjør noe bra for miljøet, eller et eller annet sånn bra for verden. Og så kommer folk og bare, men du gjør det og det og det og det. Og det hjelper ikke, og du gjør ikke det, og du gjør ikke det, og du gjør ikke det, hva faen. Og så vil jeg heller at vi løfter hverandre opp og passer på oss selv, tar tak i hva en selv gjør for miljøet. Er flinke til å encourage each other. That's me, bye. Hei, Sandsveis. Nå så er klokka rundt snart ett, og jeg skal til Isabel i dag, og vi skal filme video. Altså, Isabel Eriksen. Før det så skal jeg dra innom apoteket, run a few errands, and pick up a package, and yeah, live my life. Ha på meg merchen min i dag. Skal ikke ha på den da, men det var bare litt smålommert kaldt-ish. Så jeg flettet håret mitt. Det er så mye enklere å style håret når jeg ikke har extensions foran her. Da kan jeg liksom gjøre hva jeg vil uten at klipset syns. Så nå skal jeg bare innom apoteket, kjøpe et par ting til et samarbeid. Og så
skal vi kjøre. Nå har jeg kommet til Oslo, og klokka er 3:15. Jeg venter egentlig bare på at Isabel skal komme igjen. Jeg står på parkeringen her og lurer på hvor i svarte jeg skal parkere. Og så tisse! Jeg må også tisse, det er ikke lov. We're waiting, we're celebrating, and we're partying, okay? Missing someone.